Bok. Enchanted bok. Trodde jag gick om enchant och sådana. Det går det lika väl inte. Den går ikke an å skjante det. Hæ? Den. Jeg er tilbake til level 2, siden jeg er en skjante. Kjempebra. Cool, cool. Hæ? Jeg er bare level 2, siden jeg har gått tilbake og er en skjante. Nå er jeg ferdig med... Nå er jeg ingen. Nå er jeg ingen level. Har du ikke? Hvorfor ikke? Blir du drept? Ja. God natt. Ah, det går ikke an. Det er ikke natt. Ok, da går jeg også. Nå sover jeg også. Er det noe inne i ånden? Nei, er det... Her er det. Så, hva skal vi gjøre da, da? Vet ikke. Finne på noe. Finne på hva? Vet ikke. Det er jo ingenting å finne på i denne verden. Og det ser ut som er litt kikker i og... Ok. Så det er det som er. Gå ned og skifte. Ikke se opp i kista lenger. Ikke se opp i kista, jeg skulle bare putte noe lys der. Du er liksom en kongekappe nesten. Du er noen kongehete genser. Hva synes du med genseren min? Ja? Hvor? Ok. Hva er det godt? Cool. Ikke sant. Jeg ser. Åja. Da fikk ikke jeg være med på den. Hva, stakkars? Hva skjedde? Mamma.
Ja. Hvorfor det? Hva sa du? Ja, men hvorfor skal du... Jeg kan fly med alle elytrene mine. Jeg har en elytra, jeg. Så jeg kan fly. Men jeg kan ikke fly høyere en gang. Jo. Nå er du på kreativ. Jeg vet ikke. Pappa, filmer vi? Pappa! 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 Ja, vi er... Er vi på film? Hei, folkens! Folkens? Folkens, hører dere meg? Ok. Hva er det du driver med, Sander? Nei, ja. Men ikke se deg. Folkens. Men de kan se figuren min. Ja. Folkens. Se nå. Jeg svømmer i sanden. Jeg er nede på sanden. Er du på stranda? Jeg er på stranda. Jeg går på stranda vår, ja. Jeg vil gå i badebassenget. Du går i badebassenget, du. Ta Lightran sine da... Og liksom tok vi av gensene og buksene nå. Wee! Ja. Vi synes ikke så godt under vann, da. For det er zombier. Zombier kan ikke se oss under vann. Folkens, man kan ikke se... Zombier kan ikke se oss under vann. Bare hvis det er vannsomber, så de kan leve under vann. Å, det er ganske stort basseng vi har da, Sander. Man kan vel ikke svømme over vann også? Det kjennes ut som man er på månen. Det kjennes ut... Det ser... I et hav... Så ser du som at... Vi er på månen. Jeg drar meg ned, ja. I underverdenen.
Folkens, dette er bare kjærlig. Ikke noe annet. PC-en? Jeg har ikke... Du, bare slår ned døra, du! Du slår alltid ned døra, Sander. Som man gjør med sånn fete farm. Jeg åpner man med den her. Se nå. Ja. Man åpner med den. Folkens, det er veldig vrient. Må du alltid krasje inn døra? Ikke den man slår. Ikke den. Ja, men man slår med begge. Nei, man slår ikke med begge. Jo, se her. Se her da. Nå trykker jeg på den. Og nå trykker jeg på den andre. Ja, men se. Ja, men du har sikkert feil side. Du har venstre. Ser du? Nei, dette må jeg opp. Jeg kommer tilbake straks, folkens. Vent litt. Du vil ikke ha hjelp, du. Hvor er det du skal? Sov først, da. Vet du hva? Jeg vil være i en verden vi har skaffet oss ting. Men du blir kastet, er det greit? Nei, siden jeg kommer bare dit. Jeg kommer bare der. Du blir kastet helt. Du kommer helt til slutten, du. Ja. Men du må uansett trykke på en knapp. Ok. Ikke på den samme verden. Nei, den er kjedelig. Den er uansett helt opperst. Den. Kom igjen, trykk på. Hva da? Jeg... Oi, det var fint. Ja. Hei. Oi, det var fint det. Jeg vet det. Og så klarte du å bygge det her? Jeg bygde det på kreativ. Wow, det var det fint. Ja, og så oppe i etasjen er det et stort enchanting-rom. Wow. Ja. Og så en to-in-seng, svarte to-in-senger. Og en liten kiste med litt Gary. Ja. Og så en veranda. Hvor bor vi her nå? Hæ? Du har ikke bodd... Kan du vise meg hvordan det går
Ja, men jeg kan åpne for det. Nei, men kan du vise meg? Ja, men jeg... Ok. Ok, da må jeg ta. Folkens, vent litt, så kommer jeg til han. Jeg skal bare komme til han. Prøv å ikke drive hesten min, da. Nå har jeg lært det. Jeg skal se hvordan det er utenfor, ja. Wow! Gud, så stort! Det var stort! Ikke sant? Har vi en bakdør også? Hæ? Ja, det er lukket som er åpent, ja. Nei, det er andre. Som ikke er åpent? Ja. Vent litt, skal jeg bare gå. Hvilken blokker? Det var enkelt. Hæ? Nei, jeg har bare lagd det helt selv. Det ser ikke så fint ut utenfor, men det ser... Det ser ikke så fint ut utenfor. Den er ikke så fin utenfor egentlig, men det er ganske stort. Ja, det er finere innenfor enn utenfor, egentlig. Kom. Skal vi sove, da? Ja. Hvem senga min? Den innerst. Sov da. Der døpte han, der døpte han. Flere hester. Hva slags pil har jeg? Det er giftpil. Hva kan jeg sette giftpil på? Den gifter noen. Hvem da? Ja, du kan skyte for eksempel en babyhest. Prøv å skyte en babyhest. Den hesten der? Ja. Som går til deg? Ja. Ja. Hesten døde, var det? Ja. Han døde bare med to slag, da. Ja. Da tar vi noen godt for meg. Det går, ja, kjøp.
I gamle hestebær, så er på hester. Søster er på babyhester. Den store, den er lov til. Jeg er sulten, jeg har heldigvis noe mat oppi her. Folkens, dette er herlig. Dette er livet, vet du. Det er ingenting, det er bare sko her i den lille kista legger jeg skoene mine i. Folkens, dette er kjempebra. Det er så deilig. Masse sko her. Deilig. Deilig, det er livet det. Ute på tråden, bla. Ja? Ja. Ja. Ok, da gjør du sånn. Men, fri, ikke telle. Du må gjøre sånn, da. Du må gjøre sånn. Fri, ikke telle. Ok. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Vi teller til 10, siden det er vanskelig å, det er vanskelig å finne seg her, så vi bare teller til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Neida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Den som ikke har gjenkjent nå, den må stå. Hvor er han? Nei. 1, 2, 3, 4. Man har ikke lov til å gå ut. Hæ? Man har ikke lov til å gå ut. Nei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Den som ikke har gjenkjent noe, den skal stå. Hvor skal den være? Du, men liksom så, men på skjermen så ser du liksom ikke skjermen, siden vi var liksom i ekte. Jeg ser deg ikke. Hvor er du? Pip! Pip! Pip, pip! Au, du slo meg!
du kan slå, du kan ta diamond gear mitt. Du kan ta iron gear mitt. Iron. Iron. Du kan ta iron og iron skoene mine. Åh, det funker jo ikke, jeg holder en skate. Det noe galt med denne mobben her. Ok, jeg skal bare gå inn igjen. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, ti. Hvor kan man være? Fang deg! Du teller! Ja, men vær så snill, da. Nei. Ok. Ok, jeg er lov å se på skjermen min. Skal jeg plassere den, da? Sånn. Jeg må spise, eller så dør jeg. Ja, jeg klar. Vi skal liksom kriging til slutt. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, ti. Den som ikke har gjemt seg nå, den må stå. Hvor kan den være? Fatt deg! Jeg fatt deg! Hallo! Jeg fant deg. Jeg er her. Ser du meg ikke her? Vi leker ikke hjemme så lenger. Hva? Hvorfor det?